Sist var jeg med Sotra-trener Renate Kappen Lindheim. Lagret er nødt til å spille kamp mot Vard. Hva tenker du i dag? Nei, det er en spesiell fotballkamp. Vi klarer den enorme prestasjonen å få en mann utvist etter cirka et minutt. Det gir oss veldig, veldig dårlige forutsetninger for å vinne fotballkampen, men jeg synes vi er det klart beste laget. Jeg synes vi kan skape veldig mye. Vi holder unna og slipper det egentlig til ganske lite. Kanskje ikke helt heldig med dømmingen, så det er ingenting å si på prestasjonen vår i dag, så den trengte vi. Ikke så fornøyd med det vi har gjort i de tidligere kampene i sesongen, men i dag er vi jo riktig gode. Vi har jo fått en litt treg start. Hva skal ni gjøre for å snu det til det positive? Jeg følte egentlig at vi klarte å snu det til det positive i dag. Spillemessig så er vi gode. Vi lykkes med de tingene vi har slitt med å lykkes med tidligere. Og så er det fortsatt ikke så mange poeng som vi skulle ønske, men det var et helt soleklart steg i riktig retning. Hva tenker du om avdelingen i Kompe? Han er jo ganske lik som i fjor. Det er vel bare 2-3 dag som er nye. Jeg tipper det blir veldig jevnt. Jeg tipper du har en 3-4-5 lag som rykker litt fra i toppen, og så tipper jeg at det blir ganske jevnt derfra og ned i bunnstriden. Så vi satser på at vi skal ikke kjempe i bunnstriden så veldig lenge, men at vi kommer oss høyere opp på tabellen etter hvert. Bra vei, Grunda. Så takk skal du ha for å rykke videre med guttene dine. Takk.